I forrige video så gjorde vi oss ganske godt kjent med differensialligningen og dens løsning når det kom til eksponentiell vekst. Det vil si at vi starter på en eller annen y0, der det her er y-aksen og det her er t-aksen. Og så har vi en eksponentiell vekst i form av en funksjon som er løsningen på differensialligningen y lik ky. Det vil si der stigningen hele tiden er proporsjonal med populasjonsverdien. Så jo høyere populasjon er, jo brattere er funksjonen. Men i praksis så er ikke det veldig ofte realistisk, fordi du kan ikke gro noe med eksponentiell vekst til evig tid. Vanligvis så finnes det et balansepunkt, der hvis en populasjon gror så langt, så er det som regel sånn at hvis du går over det punktet, så begynner det å bli litt det vi kaller for critical mass, kritisk masse. Det vil si at man har nådd en populasjon som ikke lenger er bærekraftig. Så det vi skal gjøre i denne videoen her, er å prøve å konstruere en funksjon, eller nærmere bestemt en differensialligning, som forklarer hvordan vi kan starte med eksponentiell vekst, og når det begynner å nærme seg det balansepunktet, så begynner den å avta asymptotisk mot det balansepunktet. I realiteten så kan det hende at den faktiske funksjonen vil drive og sjongle litt over og under det balansepunktet, men det her er et veldig bra startsted, fordi en funksjon som ville ha sett sånn ut ville ha vært forholdsvis komplisert. Men å lage en funksjon eller en modell som går asymptotisk mot det balansepunktet, det vil være hakket mer realistisk. Så det som beskriver den funksjonen her, det er jo at når selve populasjonsverdien er lav, det vil si når y er lav, så har vi en økning som er veldig høy. Og med det så mener vi at den faktisk har en eksponentiell vekst, så lenge populasjonen er ganske langt under balansepunktet. Men når y-verdien begynner å gå mot det balansepunktet, det vil si når populasjonen begynner å nå sitt bristepunkt. Jeg begynner å merke at B er en veldig fin bokstav for akkurat dette. Jeg vet ikke hva som brukes vanligvis, men balansepunkt, bristepunkt. Jeg tror kanskje B er en ganske lur bokstav å bruke. Når populasjonen går mot det bristepunktet, så skal y-derivert gå mot null, det vil si at den flater ut her. Så det vi skal gjøre nå er å prøve å konstruere en funksjon, eller sorry, en differensialligning, som vil ha en løsning som vil være en funksjon som ser sånn ut. Og det kan være greit å starte med y-derivert eller ky, selv om det er den for eksponentiell vekst, så kan vi bruke den som et startpunkt, siden vi skal emulere eksponentiell vekst så lenge y er tilstrekkelig lav. Og det vi kan gjøre er å prøve å finne noe vi kan gange denne funksjonen med, som gjør at vi får de to tilfellene der dersom y er veldig lav, så har vi akkurat det her. Det vil jo si at vi vil ha 1 inni her når y er forholdsvis lav, og så vil vi ha 0 her, det vil si at y-derivert blir 0 når y går mot bristepunktet. Så det vil si at vi vil ha noe inni her, la oss kalle det for m, som skal være mindre enn 1 og større enn 0. Og en lur ting vi kan gjøre er å bare starte med brøken y delt på b. Fordi det som vil skje da med den brøken, det er at dersom y går mot b, så vil vi få at y over b går mot 1. Fordi når teller og nevner blir forholdsvis lik hverandre, så vil hele brøken gå mot 1. Men dersom y går mot 0, så får vi at y over b også går mot 0. Men passer det inni her? Vel, det blir mer som det motsatte av det vi ønsker, fordi vi ønsker at når populasjonen går mot bristepunktet, så skal denne brøken
så ska den verdien oppi her gå mot null, og nå gjør den det motsatte. Mens når y går mot null, eller når y blir veldig lav, så blir den her, den begynner å gå mot null, og det vi ønsker at den skal gå mot 1. Men det vi kan gjøre for å fikse det, er å bare ta 1 minus y over b. Og da får vi at når y går mot b, så vil 1 minus y over b gå mot 0. Fordi den her går mot 1, og da får vi 1 minus noe som går mot 1, og det vil da gå mot 0. Og tilsvarende her, dersom y går mot 0, så vil 1 minus y over b gå mot 1, fordi den brøken her blir forsvinnende liten når telleren går mot 0. Så med det så har vi konstruert differensialligninga som på passende vis representerer en sånn funksjon som har eksponentiell vekst så lenge populasjonen lav, og ingen vekst dersom populasjonen går mot et bristepunkt. Så i neste video så skal vi løse den differensialligninga her for å finne hvilke funksjoner y det er som faktisk oppføre seg på denne måten.